Sunndal Sparebank, en selvstendig lokalbank. Vi er der du bor. Vi er aktiv, inkluderende og hjelpsom. Hos oss er det mer enn et kontonummer. Vi ser det og dine behov. Vi skaper vekst og utvikling. Vi er en solid partner som gir deg trygghet og frihet. Vi setter oss ned ved bordet for å lytte, bli bedre kjent, få innsikt og skape tillit. Våre rådgivere finnes ikke bare i nattskya. Sunndal Sparebank er din rådgiver gjennom store og små hendelser i livet. Uansett hvem du er, tar vi avgjørelsene raskt og lokalt. Alt det her for å gi deg råd og tilby deg de beste løsningene. Fordi vi kjenner det, vet hva du vil og hva du trenger. Derfor har vi også de mest fornøyde kundene. Vårt mål er å være banken ved din side. Erfar fordelene, oppdag mulighetene.